tycker jag sista farväl och ska begynna på den och läsa ett stort ord och har en som inte brukar bara 8 minuter på det som känner Joannes, det han som hjärtstomad och det här också att det är som sportsjävanskar helst börja vid det så är han sagt att siga först om Jesus och jag också att glädjebådskapen som han så troliga är runt vid alla ställen runt landet och ofta här nere vid Mäktarhusen. Hvis jeg skal sige stort om det her, så det samme på glædebådskaper som vi ikke endeværker her. Og det til også sier at det er en som kanskje ikke er større på, at det er bare litt ved å kjenne det her. Og også at det ikke er avgående. Kanskje her var det ikke større, men godt at få det stedfest, for at njóta gleðina og í þessum Jesus hefur gjørst fyrir hér. Og ég vil segja tryggt og í at það som Jesus gjørði fyrir hér, at það er nok. Ikke alltid lagt at skilja hví at vi får okra gava, men vi kan tenka med det og jeg vet ikke hva jeg skriver, men det er så at det er god som gjør trygg. Så att stora vilja att tacka emot i skalan så är det till tiden. Och säger tack för att han lät så ut blev den av Golgata krosset vid det. Så blev du rätt bestört och du släppte om att du dömer som stämmer mig framan. Det är Guds lyfte. Du blev Guds barn. Joannes han kom trofast till här och nästan här som han kunde vara vid Guds barn. Det är vittne för Jakob med den ogenskapen som han visste. Och alla som jag som fick möta varandra och jag ser att tacka en psalm som vi läser till här och ta en telefon om morgon så sa jag att det är sista versen och från versen så sa man 5 vers så sa jag också att det som jag ska läsa det passar väl till Joannes så är som han sa han är och så liv det som gör det och en röstning och en vittnesbörd och en profeti om Jesus som skulle komma dödja för Jakob. Bjärg Jakob ut till stöd som vi börjar i. Ja, jag vill läsa från vers 9. Jag får ett lustig för att God Herren säger visserligen talar han fri vid folksukt och vid henne höjda och söjne och vid dig vi vända sig till hans ära. Ja, frälse hans ära är taimon nær som vektast han, kjøtt skal høyur byggva i land i okkara, nøye og samleggje skulle møtas, rattfer og friur kyssast. Samleggje skal vaksa opp av hjørne, og rattfer skal skoa nyer av himmelen. Jeg tror det som skal Herren djeva til vi godt og land okkara skal djeva grøye søyna. Rattfer skal genga undan honom, og alt og i fylgja i fødasborg. Ja, det kan bli sammen. Høyre god himmelen vil jeg kjessa. Løtna i tøyne hender, til vår tidje, trykva tjernara tøyn, høym til tøyn. Han løst mer en god fyrmynd for Jakob. Takk for i årene, det er så verkla salmen. To viser, hvis det som tøyn kærleka,
nøye, fri og vevn ut her. Vi etter høysene at øyne kvar okkom skal ha bli visse om hessa frelse og vevn fri ut her. Gav god himmelen, vi bygger høysene om at det vil tja Paul, Brauer, Jóannes, som så gav Jóannes. Og bygger om at til nå fyller taurummet, som etter han og til trøstar, siknar, styrker. Det samme bygger oss om til søsnabøttene, og hans rabbiner, og til nokkom som stod om nær, det var døya vittnesbåren etter ham og munnene, og ta takkar deg for. Jeg tror vi okkom atlom, og vi ber til om at du signer hessa Jarðarferðina og det som skal hende og gjøre sammen og tal og i Jesu navn. Amen. Jóannes, hatt jo med om at siden vi går i igjen, Jarðarferð hjá Jóannes. Det skal være med en høyre. Kanskje det flere som ikke videre hver gjør det. Jeg fullfringer i Jekvann, sammen som Jakobsen. Jeg sånner Inge Livio sammen.
Samuel soner Lino og Georg. Og Olivia døtter Agnes og Jakob Jarðarferð. Jeg var sier 25 år yngre enn Joannes, så kjente jeg han rettelig vel. Og jeg skal etter førmålet. Takk for syntes sammen om hans øyeliv. Jeg var til seg i Dalbogøt og Frutrakvalde, og han fortalte meg innest om Joannes. Og jeg skriver en nye først. Og så har vi også en lorsta etter sendingen av Torgenon, som Joannes var gestur for i 2005. Det mer enn 20 år siden. Og her rødde jeg så også fra Sunne Liv. Og jeg skal nevne akkurat så jeg tror jeg det. Paul han nærmeste avværende, men her også noen sysknabød og andre nærskilt i det. Paul satt meg en lepe av Janne, og til sysknabødene så tar jeg noen som og løy vet jeg etter og jeg kan nevne det her i fornavnet. Clement av Leveron, Eibjød og Skala, så Magne ur Foklafire, han bor i Brante i Danmark. Og så det Marlene, Sverre, Axel og Elisabeth, de bygger i Gilleleie i Danmark, hatt det i Ferierat. Og så det i Maurat, i Vagen, her Sanna, Paul og Jon, og så i Vestmann eller Eion. Og de veldig det ofte sammen med for kveld. Ja. Jóannes Ismarsson Joensen var født av Klaksvika sjukhuset 24. juni 1981 og var første barn av Elsa og Ismar. Mamman Elsa var født Leon, var 8 år varje, døtter Sanno, født Ekholm og Paul. Papen Ismar var folkfringer, soner Øyesjanus, 8 år Øye, og Malene Johansen. Føyingen av Joannes var rettelig dramatisk. Elsa fikk nøyre forgiftning, og så gjerne føyekrampar. Så sjukkabaten Medicus kom sonnemorgen ur Klaksvik til Foklafjære etter Elsa, og omframt kommunelakene i Foklafjære kom en lakken at seg av Skalafjæren i baten på Klaksvika av sjukhus. Veldig ytla til hendan dagen kom det til Bergetøy. Ismar var hjertskyktur av støvene, da han sa konna til seg. Han giste til Eliasa Paulsen i Klaksvik til teg etter telefonen til han. Og til kom atla hvor lagt det var, da i dansk iverlakten ringte at bera Ismar bøyne, deres hustru uttenkt for far. Just 2 år skjøttene, i 1983, finner de en sånn sett som de mente Paul, som sitter her i det. Da jeg så satt samme følger jeg var. Han så satt de eneste som etter bussen i Ismarsabrekko, som legger forfrikker kattla gøtene. Og i Ischtiga sammen til Ismaren som var givet ut i bok, og 1994 stender en Ischting, og så 226 som øyder Joannes. Og jeg hadde det ferdig å lese disse Ischtingene. Vi døya lyktene fikk han sånn, Joannes vidt han kattla. Han kvakte glede under okkara lån, være så i hans atla. Han var så søvden bjerstene han hita okkara gjørste. Elskudet å suttje han og eie hans smyvande bjørst. Ikke så i ring gåar kvart let, nøyder vel eier og øyrer, kjenner så vel som møverfet, best av ødlom han høyr. Høyr kær møverfeten i han, trykker han innan medja. Veit han at møveren kan han, trykker at sova seg ledja. Det var en fyrt Ischting og Mutla Johannes. Og etter første badna mynde Johannes grått fra, var da papi hans kom atter i Russlandet etter å ha vært bort i 4 måneder. Johannes var knapt 4 år gammel. Han og Paul stod bare ut i trappene da Ismar kom, men ta snattest Johannes pappa som så ytla at han rann inn av krekkvaseringen og skapet. Ismar han kom så inn og fann han, og han klemmer igjen.
Det var det første som Johannes skulle fra. Så smådroger spalte Johannes vid drønsjene i Granalænen, og nevnes kom brødrene Hanus og Peter Hansen, Jørgen Jol, Per Andre Wålsen, Støyren Samuelsen og Per Jakob Klein. Elsa har jo fortalt for Paul at hun øyne for å bære Johannes, altså ekte Paul, og det var smådroger. Da får du å spille. Johannes, han dømte ikke vel å få slike arbeider, og han sier bare med mamma sin at han hever eie. Johannes var det viktig familien i Sore, annet forsvar. Han myntest ilt efter at turen var i Smyrne, til han var så ser enkelt sjøversen, og røyken fra maskinrummen var nok til at han spog. Men han dømte så ser det av vei. Johannes var i skolen, og jeg prøvde og gikk til vi kjente folk. I skolen dømte han best søv og landa der. Veldig gikk vi råkna. Det var en søv som fløy vi her, og skal forfringer kjenne. Det var en for å ta Ismarsson hjelpe Johannes råkna, og til enda så gav han opp og sier, Johannes, vi misser tåle litt her. Da var det Johannes sier, man kan ikke missa noe man ikke gjør. Ta flente Ismarsson, det er garslavlig. Det var nok så gøyalt. Jeg spurte Paul om Johannes fikk seg noen skoleganget seg, eller fører noen skoj. Og han brødde meg fra denne fortjekkene til ettergangsing i kveldskolen i Borgbæk. Jeg fikk et arsk i øynene som etter seg jeg fyttet ut, og her var en rikvar av navnene som skulle til vann, og det var vanlige flere viker for å fytte ut og finne seg navnene. Men så Johannes var hette Arne og først, og Johannes han kjette seg og var trått. Da Paul så kort han inn i Rørvik øyne kvöldet, så siterer han prætikeren halv, nekv granska trått er liga. Jeg visste han var emelig at det var kvöldet. Annars platt Johannes å være sommerlevo, hvis vi eier, så er han Vestas Repta. Og så var han innenfor Vestmed av Støvnotjan på Nassen og Fryn, og i Nyborgstrand. Han gjør det annars ute vi at ferast utenlands, men de er vel å fere til samfunnsmøter i stedene, og nå tar ofte høve av vidjafalk som er kjent. Annars hadde han og Svenning av Loft tås om å fere vidja Frank Mangs Center i Finland. Men halsan og mobilitet synes jeg Johannes gjør det at det var omkomst. Dette skulle være det jo ikke så mye siden. Frank Mangs var en seriekjent pratikermær i Norrland som døde i 1994. Johannes åtte alle bøkene til honom og visste nekk om han. Der kan nevne tjeter som tar lærer til Paul, ta spurte Paul med hvordan jeg bøker det helt over. Det er sånne bøker, lastes. Her er 3000 bøker, som Johannes sikkert til disse alle. Ja, det er rett og slett folk som kjenner Johannes, og jeg kunne jo ha haft samrøver i flere. Jeg skriver inn i snyer, men vi tar ikke stund til det. Det som flest av dere vita og kjenner han for det. Det var en av standene minne til honom, og vi fikk at vi ikke døv og dator, og enda helt nye i timer og minutter. Her var det ikke tid. Så jeg undret meg at Paul sier meg at han var pura håpløs av minnes telefonnummer. Han likte slett ikke å si om nummer til han, selv om han sier det flere før. Han mente det ikke. Det her må vi ha vært avhodet som ikke er vært tilgang. Annars er det hotelljende dømer her folk her i Ivan som åker dator, eller så gammel åker er, eller ned til døg. Hette klarer Johannes å svære kjøter i en nækka vidlunds. Ofte leier han at svært at det var samme det han, eller det en fire, eller det en ektig, at det er hendt. Johannes myntes ikke bæst føringer i her til folk. Om det var brøver og systrer i herren, så myntes han ofte nær og hver til å være frelst, og nær og hver til vittne av visper. Vi skal også minnes til at Johannes alls ikke brukte tento eller snillfond. Det var slett ikke aneldom, som vi sier.
Så vi kunne ikke lette han under å google og alt det himmelska som han visste. Alt sier mer om mine hending, nå bant han Jóannes døye, at han var kommet via en sånn svære på et splitsekund. Det var så at Elsa datt av en støvlig og greit vekslene i 2005, og så en 2 år siden, så fikk han en høylabløy og ble landet. Og nå tar Jóannes det hentet, og han datt av støvlig og hjemme i Østene, og kanskje nå. Så nevnte Potveit her at det var nesten som kjær mamma, da hun datt av støvlig og ble landet. Men så rettet jeg Potveit seg selv og sier, men det var støtten at hun fikk høylabløyene. Og så kjenner Jóannes, ja, det var 2 år og en mann og en dag. At hun fikk høylabløyene. Lykke til det aller sørste. Ja, vi skal nevne hvor døgnet sett. En av da Jóannes var elev i Serekta, da var det ikke drømt for Holten som rønte at Argan sin dør, at han sett han skapet mat i omkron, og en av dem sier Jóannes, du klarer ikke å nevne alle kongene i gamle sennetet. Og det var ikke bøyer til Jóannes. Inni av kameren her nevnte han til atler i navnet, med rettere i Jarðarferð og sier hvordan han større konger. Et annet som Jóannes ser seg av i, var amerikanske forskere. Her kunne han løse vekse opp ved at han fram, omfra at han selv hadde visste føydat og destat og imiske hendingar som tar det utfyrt. Om arbeidslivet til Jóannes å si at han arbeidet i handelen om heimen til Tøynon og gikk pappa og mamma sin til handelen. Jeg gikk meg i handelen her som småsanger og som tannarninger. Det var en standard fagsande at låsjekket Ismar. Men så da Ismar ikke der her, så fikk jeg også godt plass i Jóannes her i handelen. Så det godstrykken som Øvlar Hongo har vært nivå, som vært det viktigste for Jóannes. Jóannes, han fikk et høyre godsår hjemme i hus og i sundagsskolen. Siloa, han gøy sundagsskolen. Som 11 år gammel ble han frelsesvør etter at han har hørt bådskapen om Herrens atterkom. Han sier at han var vakter endelig. Han var 15-16 år alder, han begynte i vittne. Jóannes lærte seg døypa i Siloa som 16 år gammel, den 20. april 1928. Etter kvöldet var 8 ånder døypt. Jóannes han 248 kjolende som døypt i Siloa, til han selv var skrivest. Han gikk og møtte i sommerkvöld og midt i Viko, omfram bøygetøymer ute i heimannen, og fikk så at nekvann andalige føye. Jóannes har ofta tala her i Siloa. Han kunne tala nekk i mist. Men som jeg minnes da, var det oftast i evangelium etter å komme brev. Av morgenmøte og bønnermøte har jeg nesten alltid en tøkk, og bønner til honom var å se innelige. Trofestet som Jóannes har vurst vi har gengt så rettelig av møte, det er en øynestandende vittnesbord for de som har sett han passet seg opp til første øyneste møte. Fullføringer var også gøy i Jóannes, og han gjør andre måneder følge som hørte til imiske troerretninger. Det som er tryggning for ham var at de kjente Jesus og var frelst. Og man visste jo folk som var ofrelst og bedre for det. I 2003 fikk Jóannes stafets krabba i Mergen. Han fikk vidtjer i Danmark, og han var ekkelig sjukur, var i nekva pøyna og fikk nekv pøynstilat. Så nekv at han omkring sovna i båret gjennom alt. Onker som heilig stående sjuko og fikk sånne vidtjer som Jóannes tålte ikke vidtjerna og døg. Han fikk stamshello vidtjer, kallar det. Merkur var tidsin ur honom, rødsaur, frister og sprøyt av ujater. Enda vidtjeren gjør det at han ble fruskur i 2004. En måned var til at han var sin frambøyder, og jeg mener han sier for meg at han var stittur enn 8-9 cm da han var livet vidtjeren.
Jeg minns han som en lenge mann før. Paul har lyst seg til at de som var frusk av krabben noen som Jóannes heier, lever mellom 5 og 20 år. Jóannes levde 22 år etter at han var frusk. Jóannes gav god til atlan høyren og tøtsjen for han var grøtt. Ta han var en frusk fra krabben, sier han i god at han ville gjøre seg helt og fullt at han av honom og boa evangeliet og tjene byrjanen til uterbøttene som han utsøktelig har haft at lese året. Og så det selvsagt at jeg ferir til disse uterbøttene. Så kjøtt som det var jøsere om vare og vekkere vattna i, så imyndig med Jóannes ble stentere og stentere. Nå narskast uterbøttesesongen. Han ble ringt til min lege og spør om vi kunne lyse utemøte sammen og gjøre en løsning når vi platt å heve, eller klei at heve i sommermålen siden. Ofte var det nere ved mentene som sommerkvøld, og det var det at trappestøynen nian for siden. Gerans kvöld var det som møte helt den ærestene, jeg i grannablikten her, men også ut av Skalafjørnen, rundt i Estrødene, i Sundalenen, og der små bliktene var avgjørst ikke glemte. I Jar kunne jeg lese en ærbæra verk av halsen til Jóannes, som var skrivet av Hedlund, han vidtjær etter det. Jóannes skipa jo i Vanega Hesson, men sies må han at han vil doa vel til å rekruttere. Han har haft en standande folk at sett seg, så det har gjort til vi har langt bedre at ha vittnesbord og et år, å synge, spille, og jeg bare være til steg. Johan sier omgang til køyre kost, så han har følt til å køyre seg om han skulle gjøre viktigere. For noen arrangerende gjørs er å kjøpe håndtaler og mikrofon som skulle brukes til disse tjenest. Da jeg var pratet ved Paul denne kvalten, så fører vi nye rundter her handelen hver fyr, og her stod håndtalerne og tilhører. Paul sier meg at enda uiløven var dølget tro, og at Jóannes er fortsatt til en syk. Jeg ser håndtalerne standet oppi kyrkjegjernen i den, og vi får høyre det søgneste halsene og Jarðarferðina. Vi gjør med tøyr, tar vi ferdig her, fra Essa. Det noen folk som sier det søgneste årene har vært vi Jóannes til disse utemøter. Og 6 av disse mannen tar ferdig det med bedre kistene. Jeg aldri kan nevne tøyre navnet. Det Essa Petersen, Birgir og Vollan, Finnur Ekholm, Morstan Ekholm, Tauri Ekholm og Brynleif Askelsen. Disse som var Ekholm til et navn, tar jo trymninger i Møveratt, så Jóhannes Ismarsson. Jóhannes var ute på Virken holdt til 2 veker av han undervist. Han hadde alltid vært en misjonsvik. Det er forklart for å eneste. Omfram hekta var han, som vi nevnte i Janne, han møtte i Siloa for en sånn morgen og først mye kvalt. Og da stod hun til hånden med traumer, så spurte folk litt sånn. Han er i fast plass, vi hadde 5. vinter i Herre. Der skjøtte Jóannes. Da han ikke er i møte, så ringte jeg nok til meg, for jeg forteller meg hvorfor jeg ikke var. Det kunne være krøym eller noe som kom i veien. Men det som han virkelig ville, det var å spørre meg om hvordan jeg kvalt var å møte, hver er biljen, hver er året, og hver er Guds året til å være utfra. Det var det jeg vet. Dette skriver jeg selv mye som jeg lytter og lommebølg. Og nå dømte vel å vidtja folk, og han er røysende vidtja med høyma og bøver. Jóannes ville at øll skulle høyre glede i bådskapen med Jesus, og at han elsker alle mennesker. Det var nekk folk som dømte vel å prate av Jóannes, og han trymte seg vel å prate.
Og meg folk her i bygdene var øyne ser jeg gav i ham. Og han stundte alltid på å ha fyrir på sånne høyda og spurte om så vidt. Etter vi utemøten nå, jeg fører løyta i morgen etter en papyr som han øyne for å gjøre meg. Og det var en sånn sammandråttur av, kan man si, en høyere sesong. Og til støyla til meg, jeg var sammen som Jakob Sessen skriver her, og så har jeg finnet oppgående at maskinskriver etter. Det var en slettigang av det. Og dette her etter det som han skriver nye. Jeg skjønte 2012 utemøter, og så kan jeg si alle utemøter i 2012. Og vi kan nevne til at det første utemøtet, det 20. mars. Og det sørste utemøtet i 2012, det kan 1. oktober. Og her stendte nummer 93, men de hadde her oppe A og B også, så her må jeg 4. møte helt til Jøkken Hesa til sommer her, og Jøkken Hesa her 6 måneder. Og så fikk først møte som fra klokkeslett, og til 21. Fram og død med 26 år. Det var klokkesletten som vi nevnt. Og skriva hver her, hver byer, hver taler, og hver spiller, og øysene avtaler, altså hver tekniker og så. Alt dette skriver han, og så omkring så skriver han at det har vært nattra omkring stedet, bøyning, og ellers skriver han øysene at det var bort til noen selatse, og her var noen frøytøyarskiklere kom inn og lort, så han glimmerste så vidt. Alt dette det som han skriver ned i sitt byggelutland. Lokkene til seg. Dette vil jeg skulle ha, og dette var bare da unna her. Ja, det var utemøtene. Pottla i atle at Svenninga loftet skulle bære oss frem i det, men Svenning bortestater, og han ringte til meg og spurte om jeg kunne lese, men han holdt så opp fra seg. Det er det gjerne. Halsan fra Svenning loft. Søgnas av halsan til skillmannen, andalige samverskamannen Jóannes Ismarsson Joensen. Paulus skriver hes i år, om vi kunngjør evangeliet, det anskjer rausamme fire, det er møttetid. Hva med om vi ikke kunngjør evangeliet? Jeg halte at hes i år kjente oss som en drøymøye i løyve Jóannes her. Han levde for å bo evangeliet med Jesus. Han var ikke øynest nøkter ved at evangeliet var kunngjørt innan døra i samkommerhølen, men kjente tørre for at evangeliet om Jesus øyne var bo utan døra, ute av gøtehokken er fattig. Og en slik drøymøye kommer ikke innan døra selv, og en slik drøymøye er født av god. Så start kan stedfestes at evangeliske drøymøye i Jóannes var Guds versk og i løyve hans herre. Or Petrus apostel, som han sier i møtstøy men evangeliums, har skal vel være frem i det som før. Vi kunne jo ikke lette være at tale om det vi tale seg uhørst, apostelsøven 24. Pastor horst kallte Jesus her som en blæv og medmord, og Jesus gikk frem ved utøvervatten om det Genesares vatt. Her pastor og unge menn finnes vi at løse bøttene. Her og ta, og i Gjerans gjennom, kom kallt Jesus her gitarra. Fylgje mer, så skal jeg gjøre tekkum til menneskefiskemenn, Matteus 4, og ta i fylgje om. Hetta kall er framvis i samme idé til sikkvande menn og kvinner, at færa fra gøtnum og fylgja morstaden i Nazaret, at færa ut av menneskehavet, at fiska menneske inn i Guds rike. Andan i gøtnene er Guds kall, Guds år og heila i anden, som kallar menneske at venda vi og at søkja Guds rike fram om alt annet. Evangeliet om Jesus Kristus er øyneste påskaper som kan endreføre og bjerga salen innen Guds rike.
Evangelium Jesus Guds bjergingarbelte til en fortaptan høyre. En kvinna kom innanfor til Jesus her og ville gjøre honom en gøyva gjeir. Hon har en ekvelig døyre salvo som hon utvida seg å salva Jesus vid. Ta seg Jesus henne, hon gjør det til hon kom til. Hesi ord kunne sies Jóannes Ismarsson. Han gjør det til han kom til. Måtte vi øll, som frelst av hos større nøye, hørt hese sånne ord av Jesus av munnen, da i løssløy okkara kom at enda. Hon og han gjør det til kom til. Jeg takker gode for Jóannes Ismarsson, evangeliske påbæren, som god gav føresk og kjøvene, og som ikke leies av bøyene om Kristi frelsande evangelium. Signar vi minne om Jóannes Ismarsson, skriver sending av ofte. Og til vil jeg også si og takka for høyren at bæra noen år fram her i det. Det var bort og tid, og vi var av, nå har jeg en styrke og trøsta tikkum i sorgene og leta tikkum mestja søyna nærvære og varvers. Så det noen tørkjer, og det er veldig vennligst at nevne navn av jævla folk som har gjort Jóannes ingen skal holdt, gjør man skal nok spenge tog. Lukka fra køyre han og møte, og gjør vi løykhals arbeid av husene og alt det som er i midten her, så er det mange som har trakket til og gjort Jóannes. Men en som har vært et slag av første sjåfører, hvis det seneste året, det er Siloa Simonsen, som var en gang her i samkomne, og påtlæste at jeg kunne veide til å takke det han sier. Annars skal han hjertenstak leva til heimathendasene til Mond, til stærsfølg av landsjukkelsen. Og så gjør vi skal det rekne på alt, takk til de ødlom som er kommet her og finner i det. Nå kommer bare lesene av Sindjan, og da han er sunnet, så Sindja vet, jeg sier her, det er morskere versen til Ismar, det er mer enn gode til Ismar. Og har vi noen sunnet tansangen, så kommer marker kraftegård. Det er fotograferet at det er enda løtene her. Så da marker er liver, så røyser jeg bakom, og synes at han sørste sangen i blanen, og tar på noe bærer hvis vi færer til kisten, og mye av vi synes at han sørste rørt. Etter Jarðarferðina er det øll båren til Ærve i kjallerne her, og mange som ikke hatt seg nede i kyrkjegæren, så kom de fære bøylavis i rundt. Takk for det. Det var bare. Han sangen som er nummer 1246 i bøkene. Det er en vekker sangeren som heter Summe Falks og Fein Genga. Og det er en tøying til Ismaren, som er vel tøyter og et lært av pappa med Njekva. Jeg hadde at disse sangeren husker seg vel i det, synes jeg. Nå vet Filja Jóannes søgnes til å Siloa. Og jeg hadde at det fjøldet som er her der kan vittne til at Jóannes har sett en forskjellig spår i løyvekjøpnet.
Og det må jeg også, det skal jeg også vittne og sige, det man gjør. Og jeg får sakna til at nummer 211 og 083 for Rinja, har litet til meg kvart. Og jeg tar ikke alltid telefonene, men så platt jeg Rinja etter. Det var alltid avhverst å ta seg ved han. Og ångte jeg løsning korsan høy, med at han har også møte som er veldig her. Og det er faktisk nok korsan Svenne som er kvart han høy. Og så skulle vi lukka bia først. Her er vi for å sted. Han var så andalig. Og det er så gøy minner her. Så for å synge denne sangen om somme folk som genga så feien. Og her hadde jeg Jóannes. Absolutt hver dag. Somme folk så feien genga, som vi kom spåna feien. Bera vittne mellom manna, at Guds stord av kongsens bed. Smøyde som sølar glotten, som en søl, vi lyser fri. Laien og vid skol og genga, frukast opp vi torra liv. Torra liv er matur djubon, kjeld og færde som øysast. Heimliga vi torre kvirro, her værs godt av skafte fast. Som bærs tøy ui hans her, og teg sjål lusens vittne, Guds vers som enn og fær. Yeah.
effekten av hälsan och bedra från en kvinna som är vi och i bara sin jargong hon kallas Ranwa för så där vi har rymt en jargong och Siloa för hemma under södra Danmark och vill gärna vara här där men hon inte visste att det var lucka sen när switcha löten här i Siloa Amerika. Det är stand här till att börja jag har ställt den här utebåten börsen. Nu när jag har rätt rönden och där börjar vi att det kommer för bo här ett kvällte och nu är det utebåten det är nog i 15 år sedan det här har ju varit känt. Vi sätter så här att trapporna att losta och det är bara när vi ser Joannes dömen så ser man att det inte är så att han har vittnesbord. Det religiösa kommer sin ruin med att röra sig är nöjd. Det har ju inte till samkom. Det har varit kjöter. Nej, han var inte religiös, jag vill säga. Han gav upp alla människor som hade Jesus hjärta. Akkurat åren minns inte, men det tyckte man när om att det här som Paulus skriver att jag vet inte något annat tycker av mittlen än Jesus Kristus och han krossfästa. Och det är ju det är som det höjda och det är nöje om man har nöje för åkken. Ången och åkken är näka en rosa sig vid. Så stora Guds nöje utan därför det löjda till att råpa Jesus här som vi är. Det här är alltså om det. Så är det några mis och vi kan att det vara längt ut, det har stått ut, det är inte ut att det är. Vi får allt som säger, vet du kursen av lag. Men God lär straffarna komma med som så Jesus Kristus. Och den här vi är det. Och då kommer det hjärtas med och jag måste säga att jag är så tacksam för Joannes. Att jag kan känna den här mannen för i 15 år så jag visste ju om att jag ville bygden känner på en annan som så vidare på en annan som är vaccinerad men tar vi att känna den här mannen. Att han hejar här och säger att Jesus och att Jesus och ästu bjärka, ästu frälst, ästu. Det är klinket att vinna. Och höra att jag ringde, höra med rötterna. Jag kan nu få ut att göterna och evangeliet kvart klockan 3 till. Det var nöjt på, jag tror nämnt Joannes. Det som var reglerna så. Det som var vi så, det var att nå allt trus. Allt trus utmöte, inte bara utmöte, det var något som var innemöte. Och österhusmöte, så där och det var så gott. Men tillsammans skulle jag minst vara allt trus. Och så har jag fått över de på allt trus, tror jag minst men att det också. Och det var det så här, jag tror att det var så här, det var säkert vad du är så kunde det vara 2 utböter. Och sen 80 liter och så, och 2 timmar i avböj. Och i snitt jack och 2 timmar så i formningsin och så vidare. Så det var en spännande tog, det var sikkert och en tog som jag var inte så därför det är stäckande och idag någon han som flottar har ju nog i sig grönt men det var en dålig tog, det vill sägas. Och det är vidare till att Jesus som sagt det han som tror med ska leva om han som tar och för han som lever och tror med ska aldrig vara döds. Så säger Jesus och man ska trösta Jesus. Jag var ute här vid grövorna att ta Lazarus från vägen. Och till systrarna Marsta Maria sett på att Jesus kom nu för några år sedan han var i sjuk. Han dragade
Så tar Jesus hjem og så lastar stein. Varska for mauren sier han igjen. Jesus, hei du vært her, så er bare ikke må ikke være det. Og Jesus sier igjen, han skal ryse opp. Ja, jeg vet, sier hun. Jeg vet, men vi opprøsner meg. Og så sier Jesus, jeg det opprøsner. Og så opprøsner kjølt stå på støyene. Jeg opprøsner. Og da han sier at det da det kom søyten til grøvene, da Maria kom i øysten. Så sier Jesus, rutt støyne fra. Og da sier han til, vi mennesker ute så var da sier han på henne, men Jesus, han ligger og fyller det, han dampar långt alltså. Han går upp för rådens långt. Da sier Jesus, altså, man sier det ikke, at om du tror, så skal du ikke dårlig gods. Jesus blir en stort av bøn. Han sier når jeg kommer til at ferie er vøyde for alt i hårsen. Men vekna falskje som er om og her, så blir det så fast. Støyene var utlagt fra, og Jesus råper harsht. Lazarus, kom ut! Og Lazarus kjente ut. Bonden lukk verja. Han sier ut løys igjen, at jeg var. Hettet han Jesus, så vi får løy ut av boa. Hettet han Jesus, som sier dere, vi skulle omgatt og ikke døtt hva. Vinneren her, han er stein, han er så til høy. Hette er bare kroppen som han bor i min vei. Og kroppen hans var så vøyker som jeg var. Det var hans, han var en større person. Han ville det så meg. Jeg tykker til at sen jeg haft han gav, han bor i en kroppen min vei her. Og en frisk og seskur, så er han større til kanter rundt at han har det er som at hei hoan at han frina. Prøys av Jesus, det er som han fått tjekk, det er som han nådde. Og jeg bare tasjon fyrir det. Jeg også ble møtti om, for at løy og klarer å ri ut ned. Bassen om å ri ut, og til sin arne. Og bliva støv ting som var i hånden. Jesus skulle prøvsnakke deg fire. Brødene som er flott å ha med å inn i Jesus. Prøvsnakke deg fire. Alt det som han megner. Og skjønner trång og omstøv som han er ute i ord. Sier det så sønn og æren. Prøvsnakke deg fire Jesus. Han er veldig virkelig og som bygd av min her. Og alt det gav han i Jørst og Øysten for samkommen her Jesus. Og takk for han var vildig og kan alle andre som ikke holder her til akkurat selv. Jesus, nå er han høyma seg til her. Nå blir han til han som han sa fram til. Takk Jesus. Han var virkelig en fire med til dere om. Prøysen takker deg for det, Jesus. Så vi enda vil si vinneren farvel og vi så kjast. Amen.
Jóannes, men han var helt lusar. Nu vi färra är jävla tjolka. Antti och Svala från Vatikan säger allt gör det god väl att du i synen. Även av lejan och här vinner efter 8 god så ser det att liv och allt vad är så löjer teker flotterna till Herren Jesus och löjer och är så väldigt om Jesus kom ända myska höj till att frälsa togs ju om en över och lösa om ur fjärde människa grundligen när han sa hos folk och så äntligen att höra väl kärna äckliga näkter och Joannes på sig ofta det och meddelade sa i 18 år hörde runt om tänkte nackliga för lätte sig norrätter och sorätter österrätter och västerrätter för lätte sig ju en kross långt i här hela god och östen längst fram och montan så säger det som med övrigt och Sarkos äntliga och Israel falsk värld och svansen. Läs fallmoina på Pateia och i tej samhjärsta i på och lät lyslåt mot vera öns och torra. Gosser lyslåt okkara som känner Herren Jesus. Lyslåt så löjer som vi läsa
Jesus. Han sier såleis, de kunne jo heldur ikke dødja møyr, så teier i ånden og løy, bøddgods vi tær, at de bliven bødd opprøstar rinnar. Det just det som Jóannes han fremre en vik ødtrykkvandi her, du standa her i det. Han langt bliven bødd opprøstar rinnar. Det ikke visst at vi færa bliva det. Tui kommer Jesus atter, så vil han og alt de som får undan opprum bødd opprøstar rinnar. Men vi kunne bliva bødd ombrøytingar rinnar. Ser man vi opprøst bøddene hansara, kommer nå til honom, han kommer ned i luften av kjærvider. Her vil jeg kunne kjøtt som alt kom til byen med han. Han får komme ned i luften av. Her trøtta sal. Her vil en veldig glede stavur han kommer ned her. Han får splitte okkom framfor seg 8 flekt og 8 rukke og løy okkom inn i himmelen. Himmels er god og feir okkara vi takka der til at du gav en løte her og takka der for livet som du gav Jóannes. Vi takka der for at du taler til vilja hans herran og lova i der da han ble så sjuker at han skulle bære henta vittnesborden utanför och utkom landfattar okkara alla stedens här som han kom skulle han fortälja om det och tacka där för sig åren och tog gav honom atter att rätt liv i hans herra. Vi nyer vi att höjna siktning i det som han och andra samverska män hans herra. Det var Sotto, Pape, Vinkollande, Kärta Burstur, Kristus ska stånda efter det bia med grund. Och vi bia för folk och allt öron som han värade av. Signa dig att sommerga och färg i himlen. Och det tog om dessa tröstarna som sanken säger. Trycker du Jesu armon, och vi oss ejma bröst. Här finns salen kvile, här blir det muskulöst. Här en själva korsmakt, ta av det greiskall, som fuska hjälpa, ta vi i stutseman. Amen.
ska sen sagt om det. Ja.